Takk for å få komme. Å hoppe etter Wirkola er nok ikke så lett å oversette meningen til for Calkins, men det føles jo litt sånn. Etter en veldig, veldig bra første foredrag nå, så skal jeg prøve å fortelle dere litt likevel om cannabis i Norge, bruk og utbredelse. Og for de av dere som på en måte har hørt, eller hva, jeg har snakket en del om cannabisbruk i Norge før, sånn at jeg tenker at for noen av dere så har dere nok hørt noe av dette før. Men jeg skal prøve å fortelle dere også da noe om de nye tallene vi har. Presentere tall både fra en russestudie vi har gjennomført nå i 2019, og tall fra den siste undersøkelsen vi har gjort av befolkningen i Norge. Men før jeg på en måte presenterer for mange tall, så tenker jeg at det er litt viktig å huske at bruken av cannabis og andre rusmidler påvirkes av veldig mange ting. Politikk og den rusreformen som er på trappene, den er bare en av veldig mange ting som er med på å gjøre om unge voksne, sier ja eller nei til å bruke disse stoffene. Og det ene er jo da tilgangen og markedet. Hva er det som finnes der ute? Hva er det som folk får tak i? Holdninger, preferanser, hva de faktisk ønsker, gitt at alt dette finnes rundt dem. Og hvilken økonomisk tilgjengelighet det er, hvilken legal, kulturell tilgjengelighet. Jeg skal si litt om disse tingene, for jeg tenker at det er ålreit å ha dette som et bakteppe når vi ser litt på tallene for bruk. Og også når man senere skal diskutere narkotikapolitikk, fordi jeg tenker at det er viktig, og jeg er helt enig med John Calkins, at dette kan ha store effekter på sikt. Men det er likevel en av flere ting, så jeg bare for å ha det i bakhodet. Jeg skal snakke litt om cannabismarkeder senere i dag på en av disse parallelle sesjonene, så jeg skal ikke gå så mye inn på det nå, men det vi vet er at det har vært en økning i dyrking av marihuana innenlands, og en økning i bruken av marihuana-produkter. Sånn at det at det dyrkes innenlands vil sannsynligvis øke tilgjengeligheten av den type produkter. Så vi ser det når vi spør folk, sist du brukte cannabis, hva brukte du da? Brukte du hasj eller marihuana, eller hva brukte du? Nå ser vi at det er like mange som sier at de har brukt marihuana som hasj sist gang de brukte stoffet. Som John sa, det er store endringer i typer av cannabisprodukter, og disse tingene er jo bare en illustrasjon av hva man nå ser i USA, men det er ikke sånn at det bare holdes der. Altså, det som det beslaglegges mest nå er cannabis på norske grenser, og tollere i Norge finner stadig mer av disse produktene også på den norske grensen, sånn at den utviklingen og det cannabismarkedet som har bidratt til den store produktutviklingen i USA, har også effekter for det norske markedet. Det har blitt nevnt allerede at det er sterkere hasj og marihuana, og det har økt altså mer enn tre ganger på relativt kort tid. På mindre enn 10 år har THC-nivået økt mer enn 3 ganger. Det er også ikke bare nye cannabisprodukter, det er nye måter å innta det på, og dette har dere sikkert også sett noe av før, men det å dryppe cannabis rett på tunga, putte det i ulike ting, det å dabbe cannabisboks, det å drysse krystaller på maten, det å røyke det med elektriske vaporisere eller e-sigaretter, er mulig også i Norge. Tamponger, body lotion, eller putte det i badevannet. Altså det er et utall av ting, og dette er ikke bare ting som skjer andre steder. Når det gjelder holdninger, så har det skjedd en endring, og når du snakker med folk som jobber blant ungdom, og snakker med politiet, så forteller de jo både at folk har store misoppfatninger, at man tenker at ja, det blir jo lovlig nå, sånn at det spiller ikke noen rolle. Det å tenke hvor farlig det er, har endret seg mye. Vi har, for å måle endring i sånne ting over tid, så er det viktig at et spørsmål stilles på samme måte til samme type grupper. Og
det beste vi har i Norge av den type data ESPA-dataene, der vi har stilt spørsmål på samme måte i veldig mange år. Og det veldig mange tall, men som et eksempel, i 1995 så var det 11% som sa at det å røyke cannabis av og til var ingen eller liten risiko. Nå det 20% som sier det samme. Eller at i 1995 så var det 87% som mente at det var stor risiko forbundet med å røyke cannabis regelmessig. Nå det gått ned til 69%. Så her har det skjedd en endring i hvor farlig man ser, eller hvor farlig man tenker cannabis Det som John viste med en stabil andel unge mennesker som bruker cannabis, det ser vi også i Norge. Og den røde linja, den viser andelen tiendeklassinger som oppgir at de har brukt cannabis noen gang. Og det ikke noen, det bare små krusninger, ingen stor endring fra 2007 til 2015. Men når vi spurte ungdommene, har du hatt mulighet til å bruke cannabis? Og så om de hadde brukt det, så ser vi en økning fra at hver fjerde tok den muligheten og brukte cannabis, til da noen år senere, hvor omtrent hver tredje sa ja til den muligheten. Sånn at det at utviklingen var stabil, skyldtes at flere oppga at de ikke hadde hatt den muligheten enn det det var. I 2015 var det flere som sa at de ikke egentlig hadde hatt den muligheten enn det var i 2007. Men blant de som hadde hatt muligheten, var det flere som sa ja. Tilgjengelighet handler om mye, og økonomisk tilgjengelighet en av dem. Og vi ser at prisen på hasj har blitt redusert i Norge med mer enn 65% siden 2010. Det er et tilfelle når vi tar hensyn til at det økte THC-nivå og den generelle prisstigningen. Sånn at for en ungdom da, som skal kjøpe en sekspakk med øl eller kjøpe et gram med cannabis, så har den prisforskjellen blitt enda større enn det den var. Cannabis veldig mye billigere enn øl. Hvis vi tenker en kulturell tilgjengelighet, så ser jo samfunnet helt annerledes på cannabis nå enn det de gjorde da cannabis kom til Norge på 60-tallet. Og Øystein Skjelån har i den cannabisboka som ble vist frem her, brukt dette eksempelet. Og jeg tenker at ja, for de av dere som husker den filmen som ble mest sett i 1969, det ikke sikkert det så mange av dere, men det var filmen Himmel og helvete med Lillebjørn Nilsen i hovedrollen. Det gikk skikkelig dårlig da Lillebjørn Nilsen og kjæresten hans røyka et par trekk cannabis. Kjæresten ble heroinmisbruker og prostituert, og Lillebjørn Nilsen tok livet sitt, rollefiguren heldigvis, tok livet sitt. Men sånn ble cannabis framstilt, sånn var det man tenkte rundt det. VG hadde altså denne overskriften i 1966, at det en klar sammenheng mellom langt hår og marihuana. Men dette på en måte dagens virkelighet. Dette sånn cannabis ble framstilt nå nylig, med skamdeltakerne som sitter og røyker cannabis på badet, og i beste sendetid på NRK, og det ikke noen stor oppstandelse i media om at statskanalen viser disse scenene uten å komme med advarsler. Så her har det skjedd en ganske stor endring i holdninger og hvordan man presenterer det. Så kan man godt tenke at hvordan skremselspropagandaen virka, og panikken som kom var på 60-tallet, at den var overdrevet, samtidig som man kanskje nå har gått litt i andre retning. Bare litt grann til om tilgjengelighet. Altså hvis man da også snakker om legal tilgjengelighet, så er jo Norge på ingen måte upåvirket av det som skjer andre steder i verden. Dagens ungdommer vet veldig godt at cannabis blitt legalisert i flere amerikanske delstater, legalisert i Kanada, i Uruguay, og at mange steder i verden nå så cannabis dekriminalisert. Jeg tror ikke alle ungdommer like gode på å skjønne egentlig forskjellen, men de vet at det har skjedd noe, og det har gått i liberal retning.
Det at rusreformen også nå kommer I neste uke med sine forslag til hvordan vi skal innføre dekriminalisering I Norge, det vil også selvfølgelig påvirke ungdoms holdning og oppfatning av hvor farlig dette Ok, da, dette var bakteppet. Det mange ting som påvirker bruk. Nå skal jeg si litt om bruk. Og jeg starter med de yngste, og starter med tallene som nok mange av dere kanskje har sett før, tallene fra ESPAD-studien. ESPAD jo den undersøkelsen blant tiendeklassinger som ble gjort I alle europeiske land, og som derfor sammenlignbar på tvers av landene. Det tallene viser jo at cannabisbruken gått ned fra den toppen det var I 1999, og tallene for 2019, som vi har samlet inn, men ikke enda har publisert, blir jo spennende å se på, men foreløpig så kan det vel tyde på at det ikke de helt store endringene blant tiendeklassinger. Det men den stabiliteten som dere da ser de tre siste årene her, den den jeg viste at vel på under den overflaten så skjer det likevel ting. Norge ligger lavt I internasjonal sammenheng, og hvorvidt vi beholder den lave plasseringen I årene som kommer, vil jo bare fremtiden vise. Men internasjonalt sett ligger vi lavt. Det vi har sett, og det som det har vært skrevet en del om, jo at det kan synes som at blant I hvert fall elever på videregående, at det har vært en økning I bruken. Ungdata, som en skoleundersøkelse både på ungdomstrinnet og på videregående, viser denne forskjellen mellom kjønn. Men hvis dere ser da tiendeklassinger I 2018, og gutter og jenter å dele på to, så man omtrent på det nivået som ESPAD-undersøkelsen viste I 2015. Det kan tyde på at vi ikke skal forvente for store endringer på ESPAD-tallene heller for 2019. Men vi ser at det veldig stor økning og veldig stor forskjell, altså fra 1% av jentene I 8. klasse som har røkt hasj, til 13 I tredje året på videregående, og enda mye større og høyere tall for gutta, så skjønner vi at her kan tallene endre seg. Og når man ser disse over tid, så viser ungdata at det har vært en økning blant gutter på videregående fra 14-18%, og en økning blant jenter fra 9-11%. Så her har det skjedd noe siden 2015. Det tenker jeg viktig å ha med seg, og en utfordring for alle dere som jobber med forebygging og forebygging av bruk og skader blant unge. Så tenkte jeg å vise dere noen ferske tall fra en studie vi gjorde blant russ. Og som de fleste av dere har vel vært russ, og vet at det en periode med ganske kraftig festing. Vi dro ut og var på russetreff. Det en stund siden sist jeg var på russetreff, så det var spennende. Men vi dro ut og tok med oss alkometermålinger. Alkometere som vi kunne måle hvor fulle disse ungdommene var. Vi tok med oss spyttprøvekitt og ba om spyttprøver, og vi ba ungdommene fylle ut på en iPad hva de hadde brukt og hvor mye de hadde drukket og så videre. Det vi fant, dette foreløpig tall, sånn at det kanskje ikke helt endelig, vi må analysere dem og kvalitetssjekke dem kanskje litt mer, men jeg tenkte at det litt kjedelig å ikke komme med noe ferske tall her. Så vi fant at hver tredje av disse her svarte at de hadde brukt cannabis. Når dere så på tallene fra Ungdata, så blant tredjeårs studenter på videregående, så var det 25% av gutta og 13% av jentene. Mens blant de som går på russetreff, så altså den samme aldersgruppa, andelen økt til hver tredje. Og av dem så sa 28% at de hadde brukt cannabis siste år. 5% hadde brukt de siste 24 timer. Det vi ikke har fått svar på enda, og som vi spente på, å se på spyttprøveresultatene. For vi har gjort denne type datainnsamling før, blant folk som på byen, og det vi fant da var at hva folk sa de hadde gjort, og hva spyttprøvene viste de hadde gjort, ikke stemte sånn veldig godt egentlig. Det at man hører sannheten av barn og fulle folk, nei,
ikke sant, vet du. Folk ljög så det rant av dem. Så så selv om de visste og selv om de sa ja til å avgi en spyttprøve, så underrapporterte de ganske kraftig hva de hadde brukt nylig. Så det var litt bedre samsvar med cannabisbruk enn med for eksempel kokainbruk, men fremdeles en underrapportering. Så vi får se hva spyttprøvene viser når vi får de tallene. Jeg kan bare vise dere hovedtallene fra de undersøkelsene vi gjorde blant folk på byen. Vi har gjort det nå flere ganger. Vi var første gang på byen og utenfor nattklubber i Oslo i 2014. Så var vi på musikkfestivaler i 2016, og så var vi tilbake igjen i Oslo utenfor nattklubber i 2017, men også i 6 byer på Østlandet ellers. Jeg tok ut de yngste, siden vi er spesielt fokus på dem, og der svarte over halvparten at de hadde brukt cannabis, og 12% av disse unge testet positivt på cannabis i spyttprøve. Noe som da betyr at de har brukt cannabis sannsynligvis i løpet av de siste 24 timene. Kanskje noen bitt litt lenger, men mest sannsynlig i et enda kortere tidsrom. Så blant folk på byen så var cannabisbruken høy og ganske omfattende. Hvis vi så på Oslo for eksempel da i 2017, og så på hele utvalget vi hadde med i vår undersøkelse, som var da, over 1000 stykker, så var det 63% som sa at de noen gang hadde brukt, og 13% som sa at de hadde brukt de siste 48 timene. Når vi så på byer utenfor Oslo, så var bruken vesentlig lavere, men fremdeles ganske høy sammenlignet med de andre undersøkelsene vi har på befolkningen for øvrig. Og jeg skal vise dere også da noen data fra hele befolkningen, for nå har vi liksom gitt dere noen smakebiter fra bruken i ulike grupper av befolkningen, altså fra de aller yngste til unge voksne til folk på byen. Men hvordan ser det ut totalt sett i Norge? Vel, dette er resultatene fra befolkningsundersøkelser, altså der man trekker ut et representativt utvalg av befolkningen. Og det dere kan legge merke til er at jeg satt en rød strek, fordi at undersøkelsen er ikke gjort på nøyaktig samme måte før og etter den røde streken, men fra 2012 og til nå 2019, så er undersøkelsen gjort av SSB på samme måte. Men det dere kan legge merke til, tenker jeg, er at det ene er at ja, det er omtrent en fjerdedel eller mellom en femtedel og en fjerdedel som oppgir i befolkningen mellom 16 og 64 år at de har brukt cannabis. Men det er rundt 5% som sier at de har brukt det siste år. Det betyr altså at det er 95% som ikke har brukt cannabis siste år. Så enn så lenge, ikke voldsom bruk av cannabis. Vi er langt, langt, langt unna det nivået de ser i USA og i mange andre steder, også i Europa. 2% har brukt det siste måned. Det er... Det at denne andelen er stabil, altså man kan statistisk sett teste, har det vært, har det skjedd de siste årene, og vi har testet det, ja, det ser ut til, eller det er statistisk signifikant økning fra 2012 og til og med 2016 versus 2017, 18 og 19, men den er relativt liten, men det har skjedd kanskje en liten økning i bruken siste år. Men andelen sier jo ikke alt, og hvordan bruken er blant de som bruker, er også interessant å se nærmere på, som John sa her. Men vi kan først se litt på hvordan bruken er i ulike aldersgrupper, og det er jo ikke overraskende at bruken er høyest blant de yngste, men den er ganske mye høyere blant 16-24-åringer enn den er selv blant 25-34-åringer, når dere ser på siste 12 måneder og siste 4 uker. Så her er det en ekstremt bratt aldersgradient, det er det vi vil kalle det. Det er, igjen, altså hvor skal man sette inn da støtet, hvor er forebyggingen? Ja, det er blant de yngste selvfølgelig. Hvis vi tar akkurat de samme tallene for bruk og bare ser på 16-34 år, så er jo andelene høyere, men fremdeles så ser man her på befolkningsnivå som sånn, at
både bruk siste år og bruk siste 4 uker är relativt stabilt. Så den ökningen som finns i ungdatatallene bland särskilt då gutter på videregående, den slår inte ut ännu på befolkningsnivå. När man tar med också de 16-17-åringar och de över 24 så är det ingen statistiskt signifikant ökning, men tendensen är där till att vi nog i åren framöver fort vill se en ökning. När vi ser på frekvens av bruk så igen är det de allra flesta av de som uppger bruk av cannabis brukar det en eller någon få gånger. Hela 70% omtrent är det som har brukt det då mindre än 10 gånger. Så den högfrekventa bruken som John snackade om och som självklart är det mest allvarliga och som man må fokusera på när det gäller skador, den vi har inte det bruksmönstret ännu i tillsvarande grad här i Norge, selv bland brukare. Men detta är ju av de tingene som man må följa ordentligt med på och som fort kan ändra sig och som vill vara av de tingene vi må följa med på så att inte vi går glipp av på en måte vad som egentligen sker och inte ser oss blind på bara andelen som uppger bruk. Det är geografiska skillnader också när vi ser på SSB-talen. Och Oslo og Akershus ligger klart högre än bruken ellers i landet. Men skillnaderna är mindre nu än det de var för en del år tillbaka. Så det är absolut Oslo Akershus som fremdeles står för den största andelen. Och särskilt när det ser de sista 12 månaderna så är det ganska, alltså det är mer än dubbelt så många i Oslo og Akershus än det är för exempel i Hedmark Oppland som uppger att de har brukt cannabis sista år. Tänkte bara ta med en liten indikator till för bruk. Och det ser relativt stabilt ut trenden. Det är liksom ingen grund till panik ännu och kanske aldrig, men det är i vart fall till trots för stabiliteten i andelen som uppger cannabisbruk så tänker jag det är intressant och med denna grafen hvor detta är människor som själv har sökt specialisthälsotjänsten med cannabis som huvudproblem. Här har antalet ökat med 48% sedan 2010. Detta är relativt unga människor. Snittåldern är 27 år. Så att om detta skyldes ökt THC-nivå, om det skyldes att fler brukar mer av de som brukar och att detta inte då fångas upp i en ökning i andelen som svarar att de har prövat, det vet vi inte. Men detta är, tänker jag, något som är värt att lägga märke till och som är en tendens man ser också väldigt många andra städer i Europa. Okej, då är tiden strax ute. Då snabb uppsummering. Det är relativt stabila tal för cannabisbruk, men det är en ökning för enskilda grupper och då särskilt disse på videregående. Jag tror man kan förvänta en ökning framöver. Både fordi THC-nivå øker, sånn at den som røyker en joint vil få i seg mer THC nå enn det han gjorde da han røyka en joint i 2010. Men vi ser reduserte priser. Vi ser at det er nye produkter og inntaksmåter som vil gjøre det lettere. Altså, jeg tenker noen av de virkelig positive tingene som har skjedd er jo at det er nesten ingen ungdomsskoleelever som røyker daglig, for eksempel. Når du ikke kan røyke, så er det litt vanskelig å inhalere cannabis med en joint. Altså, det er noe her som gjør at cannabis, at mange av disse ungdommene har litt problemer med å på en måte innta det på den måten man vanligvis inntok det før. Ved at det har kommet en haug med nye produkter, nye måter å innta det på, så kan det være med på å bidra til at folk som ellers ikke hadde begynt, kan bruke. Det er også da økt tilgjengelighet, det er mer liberale holdninger, og endret lovgivning da både i Norge og internasjonalt. Så om dette vil bidra til økt bruk eller ikke, det vet man ikke, men det ville nesten vært rart om det ikke ville ha noe effekt. Hvor problematisk en sånn økning blir, det vil avhenge av hvem, hvor mye og hvordan cannabis inntas. Er det folk som meg som skulle bytte ut rødvinsglasset en fredagskveld med en joint, så vil antagelig ikke det ha slått så stort ut. Men er det disse ungdommene
14, 15, 16, 18, 22 år som begynner å bruke mye mer cannabis, så vil dere nok høre og senere i dag også når det gjelder skader, at skadepotensialet øker jo tidligere man begynner og jo mer man bruker. Sånn at for ungdommene vil det være en helt annen sak om, de, om det der denne økningen eventuelt vil komme. Og hvor mye, hvor mye de som bruker vil øke eventuelt. Så alt dette vil spille inn. Så hvor problematisk økningen vil bli, det gjenstår selvfølgelig å se. Men da sier jeg takk for meg.